Vi vet at elevene våre de trives godt, de har det bra, de lærer mye. Men vi vet også at et eller annet sted midt i barneskolen så skjer det noe. Hvor elevene rundt 4. og 5. klasse de trives litt dårligere. De kjeder seg mer, og flere opplever at den opplæringen de får ikke er relevant for det livet de skal ut i senere. Derfor har vi gått i gang med en stortingsmelding om 5. til 10. trinn, hvor vi skal prøve å knekke koden for å gjøre skolen også bedre for de som er i siste del av barneskolen og ungdomsskolen. Og en av de tingene vi har oppdaget i god tid før vi skal legge fram meldingen neste vår, det er et felles ønske fra både lærere og elever om å jobbe mer praktisk og variert. Derfor fortalte vi på onsdag at vi har laget en ny utstyrsordning på 120 millioner som skal sørge for at kommunene kan kjøpe inn mer utstyr, som drill. Drill, ja. Jeg er veldig opptatt av at skolen skal være for alle, både for praktikeren som liker drillen, og teoretikeren.